Da ser det som opptaket i gang. Det vi gjorde sist var jo å kikke på distribusjon av varer. For eksempel i eksempel 14 så hadde vi to noder. Det var den grafen her, node 1 og 2 som var tilbudsnoder som da skulle levere varer til node 8 og 9. Og det skulle sendes gjennom det nettverket der. Det vi nå skal gå i gang med, det er lokaliseringsproblem. Og det betyr altså at vi nå vet ikke hvor vi skal ha lagrene våre. Slik at det som vi hadde forrige gang med at vi hadde lager i node 1 og 2, det er nå ukjente lokaliseringer. Vi vet vi skal ha lager, men vi vet ikke hvor vi skal ha lagrene. Så i eksempel 15 så skal vi altså ta for oss en problemstilling der vi har et nettverk. Alle nodene her er nå etterspørselsnoder. Det vil si altså at alle nodene har et behov som skal tilfredsstilles. Og alle nodene er også potensielle lokaliseringer av lager. Vi kan plassere et lager i en eller flere av disse nodene her. Typisk er jo da at vi har analysert i utgangspunktet mulige plasser å etablere et lager på, der vi har sjekket at det er infrastruktur og så videre tilgjengelig. Og i dette tilfellet her så er det altså alle ni nodene egnet for lokalisering. Og vi skal da prøve å finne ut hvor i disse nodene her vi skal lokalisere lager. Og dataen våre er da for eksempel for node 1, så vil det koste 50 000 å etablere et lager der. Og i så fall vil lagret få en kapasitet på 3200 stykk. Behovet i node 1 er 1400. Og her har vi da listet opp behovet for alle nodene. Så dette her, siste linja med behov, er da etterspørsel som må dekkes. Og spørsmålet er da hvor mange sånne lager som skal etableres, og vi har altså oppgitt kostnaden hvis det skal etableres et lager i en node, og tilhørende kapasitet. Så vi må altså opprette minst et lager her for å dekke etterspørselen. Vi må ha flere lager, ser vi, for det er ingen lager som har stor nok kapasitet å dekke totalbehovet her. Så vi skal altså nå prøve å finne ut både hvor vi skal etablere lagrene våre, og så må vi selvsagt bestemme transportrutene for de varene som da skal sendes rundt omkring i nettverket. Og den siste biten er jo akkurat det som vi har jobbet med, så 14 første eksemplene stort sett, hvordan vi skal transportere varene i nettverket vårt. Men i tillegg så må vi altså nå bestemme hvor vi skal bygge disse lagrene våre. Så det er utgangspunktet vårt. Vi skal nå gå gjennom dette eksemplet i motsatt rekkefølge av det som var gjort i læreboka, for vi skal vise to alternative formuleringer. Den ene med en komplett avstandstabell, og den andre formuleringen der vi bare tar utgangspunkt i de greinene som eksisterer. Og i læreboka så er det da først tatt utgangspunkt i en komplett avstandstabell, der vi viser formuleringen utifra det. Mens det vi skal gjøre nå, det er rett og slett å ta utgangspunkt i denne grafen vår sånn som vi har den her. Og symbolene er jo sånn som vi nå etter hvert blitt vant til. Lille n er antall noder, det er 9 i dette tilfellet her. Store n er mengden av noder, altså 1, 2, 3 opp til 9 da. G, store G, det er mengden av greiner. Det er alle disse greinene som er listet opp her. Det var bare, ja, jeg husker ikke hvor mange det var, men vi skal. Og poenget med disse greinene her er at de går i begge retningene. De er ikke rettet, det er ikke en pil her som angir hvilken retning de er. Det betyr jo da at for eksempel greinene fra node 1 til 2 går også fra node 2 til 1, slik at hver grein må angis to ganger da. DJ, det er etterspørselen i node J, det så vi i forrige tabell her. QI, det er kapasiteten hos lager I. Det spesielle her er jo at lagrene ikke er opprettet enda, slik at dette er da, kan du si, den kapasiteten det får hvis det opprettes.
Og CI, det er da den kostnaden som påløper hvis vi oppretter et lager i node I. AFT, det er da avstanden fra node F til node T. Og i dette tilfellet her så er det da bare disse her avstandene her som gjelder, altså de faktiske greinene som eksisterer i nettverket vårt. Og så skal vi også putte på en restriksjon om maksimal transportkapasitet. Vi skal et av eksemplene se for oss at vi har restriksjoner når det gjelder transport ut fra node 5 for enkelt av greinene. Så det blir da BFT som angir kapasiteten langs disse greinene her. Og beslutningsvariablene er da altså disse transportmengdene som vi er vant til, XFT, mengde frakta fra node F til node T, og det er da langs de greinene som eksisterer her. Og UI, det er en variabel som angir om det nå skal opprettes et lager i node I eller ei. Og vi ser her at UI, her står det element i 0 og 1, altså den skal enten være 0 eller 1. Det vil si altså en binær variabel. Så UI er lik 1 hvis det opprettes et lager i node I. Og hvis det ikke opprettes lager i node I, så er UI lik 0. Så vi bruker altså den binærvariabelen her til å angi om et lager opprettes eller ei. Og som sagt, vi skal nå i første omgang ta for oss den formuleringen som tar utgangspunkt i kun eksisterende nettverk. Og da er målfunksjonen som følger, vi skal minimere, og det første leddet som står her, det er da kostnaden ved å opprette et lager i, multiplisert med binærvariabel ui. Og hvis binærvariabelen UI er lik 0, så vil jo kostnaden nulles ut. Da vil det bli 0 her. Så dette her er da egentlig sum kostnader for de lagrene som er opprettet. For UI vil være 1 for de lagrene som er opprettet, og da får vi den kostnaden CI. Og så er UI lik 0 for de lagrene som ikke opprettes, så da nulles kostnaden ut. Og det siste leddet er jo da den vanlige transportkostnaden, sånn som vi er vant til. AFT angir nå mengden. Nei, avstanden fra node F til T, og så ganger vi med mengden fra node F til T, slik at det som står her er i prinsippet egentlig avstand ganger mengde langs alle greinene her. Og så står det da i kompendiumet at vi antar at kostnaden er kroner 1 per mengde avstand, da. Slik at vi, når vi nå summerer og får total mengdeavstand, så blir det også total kostnad for at vi sier at det er 1 kroner per kilometer per stykk, for eksempel. Så det er da utgangspunktet her. Og dette kan vi nå skrive på en formel her. Det var den PDF-filen som jeg sendte dere. Første ledd, det var altså den faste kostnaden her ved å opprette lager. Og i node 1 så er kostnaden 50 000, men hvis U1 er lik 0, så nulles jo den kostnaden ut, for da har vi ingen kostnad ved node 1. Mens hvis lager 1 opprettes, så vil jo U1 være lik 1, og da får vi 50 000. Så er det 65 000 for node 2, og så videre. Så vi ser her at for hver gang den U-variabelen her er lik 1, så får vi lagt til den faste kostnaden, og hvis lageret ikke opprettes, slik at variabelen er 0, så vil da de faste kostnadene nulles ut. Slik at første leddet her er rett og slett bare sum faste kostnader av de lagrene som opprettes. Det er da første leddet her. Og andre leddet er da avstanden, slik at for, fra node 1 så er det da avstand på 2, så ganger vi med mengden fra node 1 til 2. Da har vi da kostnaden som påløper langs den greinen her, hvis vi antar at kostnaden er 1 per stykk per kilometer. Og så er det 4 ganger x1, 3. Det blir da den greina der, fra node 1 til 3. Og så er det 5 ganger x1, 5. Så da har vi tatt nå alle kostnadene ut fra node 1. Så gjør vi det samme ut fra node 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Da har vi fått med alle mengdene som det er mulig å sende gjennom det nettverket her. Så det blir da andre leddet. Og
detta som står här är då i princip egentligen bara mängd gånger avstånd. Så vi får mängd avstånd här. Så kan vi gånga då det ledda här med kronor 1 för att finna kronebeloppet för att säga så. Så det är målfunktionen vår. Så är restriktionen. Visst vi nu antar att det är kapacitetsrestriktioner längs dessa grenarna här, alltså att det är ett visst mängd som det är möjligt att sända mellan dessa noderna här. I detta tillfälle angett vid BFT då. Så må vi putta på såna restriktioner och det blir då restriktioner på grenarna här. I det exemplet vi ska kika på så är det lagt in en restriktion om att det är en övre gräns från node 5 men inte node 3 och 4. Så att från node 5 till 1 och 2 är det kapacitetsrestriktioner men inte till 3 och 4 och så är det restriktioner från 5 till 6, 7 och 8. Och där är det då en kapacitetsrestriktion på 3000 styck. Så har jag förenklat lite. Jag förenklar i förhåll till uppsatta regnarket då. Vi att jag också har puttat på restriktioner på de övriga grenarna, men där har jag satt restriktionsgränsen till 30000 som då överstiger totala efterfrågan så att det blir då en restriktion som i princip aldrig vill bli bindande. Det är då bara för att det ska bli lite förenkling i regnarket, det är lite sån bekvämlighetshänsyn där. Så de restriktionerna som då faktiskt gäller är alltså att från 5 till 1 är en kapacitetsgräns på 3000 styck, från 5 till 2 är en kapacitetsgräns på 3000 styck. Så inte till 3 och inte till 4, men från 5 till 6 är en kapacitetsgräns på 3000, från 5 till 7 och från 5 till 8 tillsvarande. Och på alla de andra grejerna så har jag då satt en gräns på 30000 som då är vi egentligen kan ignorera. Så därför så har jag inte listat upp dem för dem där är det egentligen ingen sån restriktion. Men i regnarket så har jag listat dem upp för att de då ska slippa och lista upp 1 2 3 4 5 såna speciella restriktioner så har jag bara listat upp en restriktion och så låter jag gränsa vara avhängig av vilken nod det är snack om. Så det var restriktion 15.2, alltså kapacitetsrestriktioner på grenarna. Så kommer då restriktionerna som går på nodan. Vi vet ju att vi ska ha minst en restriktion per node när vi har en sånt nätverksmodell. Och i detta tillfälle här så går det grenar både in och ut av nodan. I och med att alla grenarna här är urätta så går de ju både ut och in till en node här. Och det betyder att då trenger vi i vart fall materialbalanser som håller styr på strömmen in och ut då, till en node. Och det som står här, första ledet, är rätt och slett QI som är kapaciteten eller lagerstörelsen i node I. Och visst lager är upprättat, UI är lika 1, så vill ju då detta här vara mängden som är på lager i noden. Men hvis UI är lik 0, då är det inte upprättat några lager där och då finns det ju heller inte några störelse på lager, så att då i så fall så är det 0 på lager. Så detta här är rätt lätt bara det vi kan kalla för IB-lager, det som är på lager i noden. Men det existerar kun hvis det är upprättat lager där. Och nästa led är då det som från alla noderna i nätverket till node I. Det blir då allt som kommer in. Så nästa led är summan av alla mängder som kommer in till node I. Och nästa led, då är det till alla noderna från node I, alltså allt som går ut av node I. Så det som står här är rätt lätt IB-lager för att säga sån plus det som kommer in minus det som går ut. Och det blir ju netton som det som blir igen på lagret. Och det må vara större eller lik behovet i node I. Så det är då kan du se balansrestriktionerna, materialbalansen som gäller. Och då har jag listat upp eller skrivit ut det här sån. För node 1 så var
kapasiteten på lagret 3200 hvis lagret blir etablert. Så hvis U1 er lik 1, så får vi altså et lager på 3200 stykker i noden. Hvis det ikke, hvis U1 er lik 0, så vil jo dette her bli 0. Det som kommer inn, det er da det som kommer fra node 2, X21, X31 og X51. Det blir da de mengdene som kommer inn til node 1. Så trekker vi fra det som går ut, nemlig til node 2, til node 3 eller til node 5. Det som da går ut til node 2, til node 3 eller til node 5. Og det vi da sitter igjen med er jo da nettoen, og det må dekke behovet som var 1400 i node 1. Tilsvarende for node 2. Hvis vi bygger eller etablerer et lager i node 2, så får det en kapasitet på 2500 stykker, så da har vi i så fall en beholdning på 2500 i node 2. Pluss det som kommer inn, enten fra node 1, 4 eller 5, det er da alt det som kommer inn til node 2, minus det som går ut til node 1, 4 eller 5. Det blir da nettoen, som er igjen i node 2, og det må dekke behovet i node 2, som var 800. Og sånn får vi da for alle nodene. Så dette er da de vanlige materialbalansene våre, tilsvarende det vi har hatt i tidligere modeller. Og da har vi strengt tatt gjort oss klart. Vi skal ta ordne regnearket vårt, men det vi nå har vært gjennom er disse tre restriksjonene her. Målfunksjon, eller målfunksjon pluss disse to restriksjonene her. Og da skal vi ta og prøve å lage et regneark som beskriv det her. Og vi hadde jo samme nettverk i eksempel 14, så derfor så skal jeg jukse litt og ta utgangspunkt i den fila der vi hadde eksempel 14. Og det jeg da gjør, det er rett og slett bare å markere arket der vi har eksempel 14, høyreklikke på det arket, og så velge Move or Copy. Og så angir at de skal ha det til en ny arbeidsbok, så krysser jeg for Create Copy. Da får jeg den nye kopien, og så kan jeg da gå tilbake og lukke filen der vi hadde originalarket. Lager ikke den. Og så skal vi da kalle dette for eksempel 15. Og dette her er da vi kan kalle det greiner, for å si det sånn, for å angi at dette her er da basert på de faktiske greinene. Og i eksempel 14 så hadde vi en kapasitet på greinene på 400. Nå skal vi endre den til 30.000. Sånn, bare. Men så var det altså 3000 for noen få av greinene, og det var ut fra node 5, unntatt til node 3 og 4. Slik at fra node 5 til 6, for eksempel, så var det bare 3000 kapasitet. Kopiere den, Ctrl-C, det samme fra 5 til 7, Ctrl-V, og fra 5 til 8 var også en begrensning. Fra 5 til 1 var det en begrensning, og fra 5 til 2, men ikke fra 5 til 3, og ikke fra 5 til 4. Så de to greinene der, fra 5 til 3 og 5 til 4, var det ikke begrensninger på. Mens alle de andre var det, eller de var det begrensninger på, mens alle andre er det da. Jeg satte en grense på 30.000, som da er egentlig større enn total etterspørsel. Så da har vi faktisk gjort ferdig det som har med greinene å gjøre her, når vi kopierte eksempel 14 på en måte. Men så hadde vi da en del data når det gjaldt kostnader og kapasitet og behov. Så vi skal ta og kopiere seg her nå. Trykker på
copy. Går vi inn i regnearket, skal vi se. Finne en plass å lime dem inn. Tar vi paste, sånn som det er. Behovet. Tar vi Ctrl-C for å kopiere den. Og så limer jeg det inn i den kolonna for behov, for å erstatte det som var opprinnelig igjen. Og da tar jeg paste special. For at nå var jo dette her en linje bortover, mens vi skal ha det nå som en kolonne nedover. Og da velger jeg paste special, og så krysser jeg for transpose. Da får jeg snudd det fra en linje til en kolonne. Sånn. Det var behovet. Og så var det kapasiteten. Gjør det samme med den. Tar Ctrl-C for å kopiere kapasiteten. Og så erstatter jeg den kapasiteten her med tar paste special og transpose. Sånn, og så har vi da kostnaden vår, som er ny. Ctrl-C på den for å kopiere den. Så limer jeg inn den her, paste special og transpose. Sånn. Da kan vi slette disse dataene som vi limte inn i sted her. Trenger ikke hjem lenger. Nå har vi, i tillegg til det som kommer inn i noden, så har vi også en lagerbeholdning. Så vi skal legge til en kolonne her. Ta insert. Så sier lager. Og det jeg nå skal angi, det da, kan du si, den størrelsen der. Det som er kommet er inne på lager. Men da må jeg også legge til i regnearket vårt disse nye variablene UI. Og det tror jeg skal ta og legge inn her borte mellom her, så jeg tar insert også her for en ny kolonne. Og så lager jeg kolonne her som vi kaller for etablert, som da skal angi den U-variabelen vår. Så i disse cellene her, så skal vi nå ha beslutningsvariabler. De har vi brukt og angitt med blått her. Da. Og det betyr at lagret vårt er da lik kapasiteten for lagret gange med den der binærvariabelen. Og det betyr at hvis binærvariabelen er null, så får vi ingen lager. Mens hvis den er lik 1, hvis de putter på et ettall her for eksempel, da ser vi at da blir lagret likt 3200, som da er kapasiteten til lagret. Og det betyr at nettobeholdningen her nå er lik lagret pluss det som kommer inn. Så det jeg har gjort nå i den justeringen av nettoen her, det er rett og slett å putte på det første leddet her. For det vi hadde i tidligere var jo sum inn minus sum ut. Det var så to ledene der. Den hadde vi allerede i eksempel 14. Og det nye nå i eksempel 15 er jo at vi da får et lager som vi har puttet på foran her. Så det ledet der er nå puttet på ved hjelp av referansen til den kolonna der. Og da kopierer jeg det ned slik at jeg får beregnet alle på samme måte. Så da har vi faktisk fått gjemme den her litt. Da har vi faktisk fått beregnet den nye venstre siden av materialbalansen vår. Den her har vi nå angitt. Kapasitetsgrensen BF har vi angitt her. Så den er allerede lagt inn i regnearket vårt, for den hadde vi tilsvarende i eksempel 14. Så det eneste som gjenstår nå, det er da å justere målfunksjonen vår. Vi skal beregne de totale faste kostnadene, for eksempel, eller etableringskostnadene. Her borte har vi jo etableringskostnadene. Da også bruker samme formatering der. Og da kan vi beregne total etableringskostnad
den kan vi nå beregne ved å ta den binærvariabelen ui, som er angitt i den kolonne n her, og gange med den faste kostnaden ci, som er jo disse kostnadene som er lista i kolonne p her under kostnad. Så vi sier rett og slett at dette her er lik sumprodukt av den faste kostnaden multiplisert med den binærvariabelen. Og da ser vi at hvis vi bare oppretter et lager i node 1, så blir totale faste kostnader 50 000. Hvis vi oppretter et lager også i node 3, for eksempel, så har den faste kostnaden økt til 90 000, for da får vi med de 40 000 det koster med å ha et lager, opprette et lager også i node 3. Så dette her blir da nå første ledd i målfunksjonen. Andre ledd er jo da egentlig det vi har beregnet tidligere, som vi hadde i eksempel 14, nemlig totalavstand, som vi hadde her nede. Som var sumproduktet av mengde og avstand. Da forminsker jeg litt, tror jeg, så vi får... Der begynner det å ligne litt. Og det skal jeg ta også beregne på nytt her oppe, slik at jeg får samlet alle kostnadene her oppe. Så dette blir da total transportkostnaden. Og det var altså lik sumprodukt av avstanden og mengden som blir sendt. Det var total transportkostnad. Og samlet kostnad er jo da selvsagt summen av seg to der. Sum av etableringskostnader og transportkostnader. Og det blir nå vår nye målfunksjon. Så angir vi den med rødt her. Og hvis vi ser på den funksjonen, så viser den altså første totale etableringskostnader, som er det leddet her, og andre leddet total transportkostnad, som er da disse avstandene her. Og så antar vi at kostnaden er 1 per mengde avstand. Så det blir da den nye målfunksjonen. Og da er vi klar til solver, vil jeg tro. Jeg går inn på solver her. Velger modell. Nå skal vi altså flytte målfunksjonen. Det skal være den cella her i stedet for, så vi trykker på objektiv og pluss. Den skal ikke maksimere selvsagt, så vi må gå ned og endre den til minimering. Så nå har vi altså flyttet målfunksjonen til den cella der. Og da kan vi rett og slett slette den gamle linjen her, for den trenger vi ikke lenger. Så da har vi fått justert modellen vår. Og så var det to av restriksjonene som vi ikke trenger lenger. I forrige eksempel 14 så hadde vi kapasitetsrestriksjoner på nodene våre. Altså at en node kunne ikke behandle mer enn 5000 stykker. Og det var det som gikk inn og ut av nodene. De restriksjonene gjelder ikke lenger. Den restriksjonen her går på nettobehovet vårt. Den sier altså at K3
Ja, den må vi flytte. Sorry. Vi tar refresh her. Ja, den må vi flytte, sorry. For det jo ikke det som går ut, men det nettoen som skal være større lik behovet. Så der har vi fått korrigert den. Og den som listet opp som bound her sier jo rett og slett at mengden i kolonne E skal være mindre lik kapasiteten på greinene som angitt i kolonne F. Så det var en restriksjon vi også hadde i eksempel 14. Så da har vi fått modifisert regnearket vårt og er klar til å løse problemet. Og hvis vi da trykker på solve her, så får vi se hva som optimalt. Så vi ser, solve could not find a feasible solution. Det det som kommer inn, det som går ut. Og ja, vet du hva vi har glemt her? Se på modellen vår. Vi har jo glemt å angi til solver at dette her beslutningsvariabler. Så det må vi legge til. Og da må vi huske på at dette binærvariabler, så det vi må legge på restriksjoner også under constraints her. Pluss å angi at dette her binærvariabler som enten 0 eller 1. Så solver får nå lov til å bestemme disse størrelsene her. Men hvis vi går lenger ned her, så ser vi at de angitt som under integers angitt som binærvariabler. Så da tror jeg vi skal få løsning. Ja, da fikk vi en løsning. Da ser vi at vi skal altså opprette et lager i node 3 og et i node 4, et i node 7 og et i node 8, altså 4 lager. Da blir det 160.000 i etableringskostnader, og mengdeavstanden 20.200, så ganger vi med i kroner, så blir det selvsagt også 20.200 kroner. Så totalkostnaden altså 180.200. Det da optimal strategi her, og da ser vi at node 3 sender til node 5 og til node 1. Node 4 sender til node 2. Og node 7 sender til node 6. Og node 8 sender til node 9. Og da ser vi at for eksempel node 4 har mer i kapasitet enn de sender ut, så at der har de restbeholdning, for å si at nettoen større enn behovet. Det samme gjelder node 7, der nettoen større enn behovet, så der har de ikke sendt ut all kapasiteten vår. Så disse fire lagrene gir da litt grann overkapasitet. Men vi kunne ikke greide oss med mindre enn fire lager, for å si det sånn, for da hadde vi fått for lite kapasitet. Så fire lager det vi trenger her. Da har vi løst problemet med utgangspunkt i det eksisterende nettverket som gjelder her. Men i kompendiumet så er det da vist en variant der vi da tar utgangspunkt i avstandstabellen. Hvis vi nå har en sånn komplett avstandsmatrise, så kan vi formulere dette transportproblemet vårt på en alternativ måte. Nå vil disse avstandene her, A i J, ikke være direkte i forbindelsen mellom node I og J, men den korteste veien mellom node I og J.
Lika för exempel från node 2 till 9 så går det ju ingen väg från 2 till 9, men vi vet ju att från exempel 11 vad det var när vi beräknar kortaste väg från node 2 till 9 att den avstånd är 16, men den går då via diverse andra rutor undervägs. Så det är då utgångspunkten här att vi har beräknat en sån komplett avståndsmatris här. Och då ska vi göra akkurat som sist, bara att nu måste vi märka oss att den parametern a i j nu är kortaste avstånd mellan nod i och j, inte nödvändigtvis direkta förbindelsen mellan nod i och j. Ska bruka samma variabler som för. Men nu är då x i j mängd fraktad från nod i till j oavhängigt av om det går en direkt gren från nod i till j. Så det betyder att vi nu får 9 gånger 9 beslutningsvariabler, men vi här hade var 34 något sånt variabler. U är den samma variabeln som för. Målfunktion. Den fasta kostnaden blir akkurat som sist. Men här har vi nu som sagt avstånden från en värnode till en vilken som helst annan node, och vi kan sända från en värnode till en vilken som helst annan node. Så här vill målfunktionen ändra sig. Den fasta kostnaden är som för 50 000 visst upprättelseslager i node 1 plus 65 000 visst upprättelseslager i node 2 och så vidare. Detta är de 9 möjliga lokaliseringarna av lager. Vi kan upprätta så många lager vi bara vill. Och så kommer då avstånden från node 1 till 1 är ju avstånd på 0, så det blir då 0 i mängd avstånd. 2 gånger mängden som sändes från node 1 till 2, för där var avstånd från node 1 till 2, den var lik 2. 4 gånger x i en 3, för avstånd kortest vei från node 1 till 3 var 4. 5 x i en 4, och så vidare. Så dette her er da alle sånne 9 variablene ut fra node 1, som vi nå har fra alle til alle. Og så får vi tilsvarende 9 variabler fra node 2, men vi ser at diagonalen hele tiden er 0, for at fra en node til samme node har jeg 0 i avstand. Så vi får i stedet for 34 sånne ledd, så får vi nå 81, altså 9 ganger 9 sånne ledd i den kostnaden for trisen. Så vi får atskillig flere ledd her. Det var altså mange flere sånne variabler. Den restriktion vi hade i sted om kapaciteten langs grenene, for eksempel at vi bare kunne sende 3000 stykk fra node 5 til 6, den restriksjonen er det nå vanskelig å få til når vi har fra alle til alle. For at den variabelen fra node 2 til 9 for eksempel, den vet jo går via mange andre grener. Mens i vår formulering så er den mengde x29, mens den kanskje går via node 5-6. Men den vil ikke dukke opp som en variabel som går fra node 5-6. Dermed så vil den formuleringen vi har nå ikke fange opp alle sånne. Så for eksempel den direkte forbindelsen fra 1 til 9 og 3 til 8 kan jo i enkelte situasjoner begge være slik at de går via greina fra 5 til 7 for å komme til node 9 og til node 8. Men ingen av variablene x19 og x38 blir registrert på den strekningen 5 til 7. Så om vi da har en kapasitetsgrense på strekning 5 til 7, så blir ikke det fanget opp i den modellen som vi har formulert. Så da må vi gjøre andre ting. Så derfor så har jeg da utelatt den restriksjonen her i regnearket. Og
den restriksjonen her, den er jo nesten som 15.3, men ikke helt lik. Jeg har ikke skrevet den ut, så dette her bør dere kanskje notere dere. .15.6 vil nå i stedet for .15.3 se, for eksempel, så vi får node 1, 3200 U1, det er da kapasiteten som vi får, det er første leddet her, pluss alt som kommer inn, det er da pluss X11 pluss X21 pluss X31 pluss X41 pluss X51 pluss X61, 71, 81 og 91. Det blir da det alt som kommer inn. Minus det som går ut. X11 minus X12 minus X13 minus X14 minus X15 fra node 1 til 5 altså. Minus fra node 1 til 6, minus fra node 1 til 7, minus fra node 1 til 8, og minus fra node 1 til 9. Så sånn vil nå disse restriksjonene se ut. På den formen her, for nå skal vi summere fra alt som kommer inn fra alle 9 nodene, minus alt som går ut til alle 9 nodene. Så det blir da den varianten der. Ja. Og da vil vi stå igjen med disse restriksjonene her, eller formlene her. Målfunksjonen vår. Og balanserestriksjon. Så når vi nå skal lage et regneark basert på den avstandstabellen her, så er det enkleste rett og slett å kopiere den avstandstabellen vi hadde her nå. Ja, der hadde vi. Kopiere den tabellen her. Ctrl-C, og så går vi inn i regnearket vårt. Åpner et nytt ark. Da tar vi paste, og så velger vi bare verdien her. Og det kan vi kalle da for E15, alle til alle, for eksempel, at vi har en komplett avstandstabell her. Men da tror jeg vi tar pausa nå, og så skal vi lage det regnearket etter pause. Da skal vi vise den formuleringen her i regnearket.